Hallo alle sammen, velkommen til en video på ekte, faktisk. Vi er ekte, på ekte, i mitt hus. Jeg skal ha sett opp video, faktisk. Kan dere få se på min stygge, stygge hund, som lager forstyrrelser i videoene mine. Hun sover der, driter i hva jeg gjør. Opp, opp. Men det er ikke det viktigste. For her inne. Her inne. Der, der inne. Der inne sitter Sebastian og spiller Minecraft. Ok, nå åpner jeg. Hugene til meg i rumpen. Sebastian sitter her og spiller Minecraft. PlayStation 4. Minecraft, PlayStation 4. Holy shit. Nesten alt på rommet mitt er liksom fra IKEA. Det er veldig viktig. Bildet ditt fra IKEA. Sånn cirka alt. Er TV-målet? Ja. Nei da. Jeg tror på han og Sonic. Jeg stammer, jeg. Jeg skulle ikke våkne den dumme ruinen. Så har vi min store Lego-samling oppå her. Noen pokaler fra jeg gikk på fotball og noen sånne billigere greier. Og så meldingslyden min. Mitt skap som jeg har klær i. Limegrønt, selvfølgelig. Mitt skap som jeg har støff i. Globus. Norge. Afrika. Yeah. Jeg skal prøve å ikke filme Sebastian her, skjønner du. Fordi du vil ikke bli filmet. Her har vi den fine senga mi. Ja, se her. 140 centimeter. Sjekk det fine ting jeg har fått. Sebastian fant en fin ting. Videre. Mitt nattbord. Bare masse søppel. Telefonen til Sebastian. Hæ? Min telefon. Ja, din telefon. Vinduet mitt. Han skal spionere på naboen. Wow. Og så. Bam. Her. Er det mye dritt under skjermene. Bortsett fra det da. Jeg mister creeper som creeper opp på Steve og som driver mine curl. Det er bra. Penner. Kvittering. Afrikadyr. Angry Birds. Bærbar dårlig PC som er møkte. Fraser. Kanskje ikke jeg klarer å åpne opp med en hånd. Skal du ha hjelp? Ja, kom og hjelp meg. Kom og åpne opp. Jeg kan holde. Jeg klarer det selv. Sånn. Så har vi den ugly PC-en min fra Acer. Jeg tror det er specs her. Ja. I noen sånn Intel drittprosessor, som sutter jeg bare. Noe med Intel-greier som jeg ikke vet hva er. Du er så flink. 15,6 tommer HD-skjerm. 3 GB RAM. 320 GB harddisk. Så er det et eller annet der som jeg kanskje tror kan være et skjermkort. Bruker den nesten ikke. Har en vifte under. Bare fordi han blir jæklig varm. Bruker en CM Storm Devaster Mus til den. Litt støvete. Funker fint, men jeg har mye bedre enn den ordentlige PC-en. Moving on. Her har vi da min tredje og dårlige skjerm. Som jeg ikke bruker til så mye. Det var ikke så bra lys jeg fant ut. Men det ser vel skjermen. Her har jeg da... Kjører Windows 8, der hvor jeg redigerer ting. Så det så. Dette her er da alle videoene som jeg har klart å lastes opp
alle de videoene som ligger her, som skal ha vært lastet opp, er lastet opp da. Så, ja, ja. Stoppet musikken helt random, og så startet den igjen. Det der er da en BenQ-skjerm, som for den som lurte det, jeg aner ikke hvor stor den er. For den er ikke den der sånn unormalt stor. Neste har vi en Asus-skjerm. Det er den faktisk neste beste skjermen. Eller, jeg ville sagt det var den beste, men det er ikke den dyreste. Hvorfor er du ute av fokus nå? Sånn. Bruker den egentlig ikke til så stort. Mesteparten skjer på skjermen igjen. Akkurat her nå oppe har jeg Adobe Audition CC 2014. Som jeg da redigerer lyd på. Vi skal hoppe inn i denne verdenen her etterpå og se hva som skjer under min redigeringsprosess. Neste har vi en LG-skjerm. Dette er en av... Eller... Nei, det er den beste skjermen min, faktisk. Liker den veldig godt. Bruker den til alt jeg gjør. Spille... redigere for det meste. Og sånn. Her oppe nå har jeg Sony Vegas Pro. 13... Nei, 12. Som jeg bruker. Jeg er ganske kjent med det, så det er ganske greit å bruke det. Hvis vi går litt ned, så ser vi da det tastaturet mitt. Det hører til Sandstorm Devaster det også. Samme som den musa. Egentlig et veldig fint tastatur. Oi, that sound though. Så har høytalere borti der fra Creative. Jeg liker de høytalerne ganske så godt. Det er ikke noe så spesielle. Helt vanlig. Hvis vi går over til min fine musematte, så ser vi min herlige mus. Jeg flytter den over hit. Det er da en Rat 9 fra Mad Cats, heter den vel. Lager mange bra produkter, da. Men de overdriver på hvordan de ser ut, må jeg si. Nå er jeg veldig fornøyd med den musa. Neste, telefonen min. Wow, Samsung Galaxy S5. Fått melding om greier. Frida. Også min herlige mikrofon. I love you. Dette er da en Blue Snowball. Jeg kommer til å legge alt som jeg har sagt av merker og sånn nede i description av videoen, så gå og les der, så... Også speksa på PC-en min da, selvfølgelig. Så... Det eneste som er negativt med den Blue Snowball-mikken her... Ikke noen mute-knapp. Det er det verste jeg vet. Jeg kan ikke mute den mikken her. Så det så. Her har vi en harddisk fra Seagate. En terabyte med USB 3.0, så det går litt fortere. Den har jeg alle videoene mine på. Og egentlig for det meste alt som, ikke redigeringsprogram og sånn, men alt som har med videoer og sånne ting å gjøre, er lagret på den. Neste blir da headsetet mitt. Det er da et Logitech G35. Veldig fornøyd med det, god lyd. Tre knapper du kan konfigurere. Game-knapper. Volume-kontroll. Mute-knapp til mikrofonen. Jeg bruker jo ikke mikrofonen på headsetet, jeg bruker jo mikrofonen på Blue Snowball. Jeg mistet headsetet mitt. Fortsager. Det er første gang i historien. Folk er ganske negative til det headsetet her. Det er sånn der, jeg mistet det i bakken en gang, så ble det ødelagt. Så... Det har vi nå motbevist. Myth busted. Den fine Nordic Crane-kalenderen min. Faren min jobber i Skyningsrud, så... Han er litt interessert i kraner. Jeg har fått kalenderen. November, oktober. Hvilken oktober er nå? Det er nemlig den 17. Fredag. Joho. Leimgrense på det kassa. Forresten, ja, stolen min er viktig. Åh! Jeg liker hvor jeg ramler her.
Det er en helt normal stol. Jeg er egentlig veldig fornøyd med den. Jeg kan justere den ganske mye. Høyde og... Den er veldig mye større enn det andre her. I don't know. Kull er mye større enn alt annet. Kan du... Åh, nei, han bytte... Åh, woffing! Irriterer den! Max, vær stille! Ja. Ja, jeg vet det, men kan du bare være stille litt, Rann? Jeg lager video. Åh! Skal vi gå og se hva han vil? Nå må du være stille. Du, stille. Det er bare naboen. Det er bare naboen, Max. han liker å bli filmet. Du kan bare gå og legge deg, du. Gå ned. Ikke se tett på meg. Gå ned. Du filmer meg da nesten, Sebastian. Gå vekk. Gi meg ikke. Hæ? Gi meg ikke, sånn altså. Nei. Tilbake hit igjen. Jeg har visst alt som er på pulten min. Sånn, mer eller mindre. Så. Under her. Må fylle greier med masse dritt i. PC-eske. Mer dritt. Bassen min. Fra Creative. En veldig fin bass. Funker fint. Så har vi The Big Beast of a Computer. Jeg skal prøve å få dratt den ut uten at... Uten at harddisken går i dørken. Skal vi se. Den er sikkert ekstremt støvete nå, men jeg bare legger i harddisken der så lenge. Åh, jeg tror at ingen ledninger har blitt dratt ut nå. Jeg har lommelykt på telefonen. 2 sekunder, skal bare... Ta sånn. Kom inn her. Sånn. Det er et lite vindu her! Oi! Skal vi se. Som dere ser inn der har vi GeForce GTX 760 skjermkort. Jeg kan se inn her mye bedre enn det dere gjør faktisk, så ledninger og noen greier. MSI hovedkort. Så har vi noe sånn kjøling her. Nedi der, den tror jeg dere ikke klarer å se. Ja, kanskje dere ser at det er en boks der. Strømforsyningen min, 500 watt. Inn der, inn der er noen harddisker. Og mer bjeffing. 2 harddisker. På en terabyte hver. Right. Jeg kan ikke navnet på denne kassa her, da. Ja, men da skal vi ta oss og hoppe inn i denne verden. Snackass. Hallo alle sammen. Velkommen til PC-en min. My desktop. Nå har dere fått sett hvordan rommet mitt ser ut. Så nå skal dere få se på hvordan prosessen for meg å gå, eller å redigere videoer ser ut da. Så det som skjer er at jeg gjør opptak i Fraps. Enkelt og greit. Det er egentlig en midlertidig løsning til jeg får et capture card, eller en game recorder, eller hva du vil kalle det. Fraps kan dere ha en demo på om dere vil. Den er demo gratis, men ordentlig Fraps koster penger. Akkurat nå så gjør jeg faktisk opptak i Open Broadcaster Software. Jeg måtte bare ta en kjapp opplæring i det og finne ut av litt ting, men det ser ut som jeg klarer å fikse, eller fiksa det. Etter jeg har vært i i
Sebastian er her fortsatt. Etter jeg har rekordet i flaps, så ender jeg opp med noen ja, eller hvis jeg har Minecraft da, Java, W, også datoen, med noen sånne filer. Det jeg gjør med de filene, jeg legger dem faktisk inn i Movie Maker. Det er også en midlertidig løsning, heter jeg får et capture card, fordi jeg får så mange filer av en spilløkt. Ikke sant, at alle disse Java W filene her, det er en Minecraft episode. Og det blir bare tull om jeg skal legge det rett inn i Sony Vegas Pro. Når jeg har gjort det, så lager jeg den filmen, som bare dårlig kvalitet og alt mulig rart. Deretter så går jeg inn i Adobe Audition. Her, den kommer på der. Så legger jeg da inn. Ja, nå må jeg forklare en ting. Jeg filmer, eller jeg tar opp stemmen min som jeg snakker i et eget program. Som da bare er lyd og lydinnspilling og taket som følger med sånn cirka alle PC-er. Enkelt og greit. Mens lyden på dem jeg snakker med på Skype og spilllyden, ja, det går med på Fraps. Som da blir med i disse filene her. Det som skjer da er at jeg får en fil med at jeg snakker, som jeg da drar og legger inn i Adobe Audition. Jeg kan vel egentlig demonstrere litt. Jeg bare demonstrerer med den der filen. Den har jeg allerede gjennomgått inni her da, så sånn ser den her lydfilen ut, men det er fordi den er redigert. Jeg kan jo for så vidt bare hallo, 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 hallo. Sånn. Så bare lager jeg den sånn kjapt. Som da blir test. Hvor har den blitt av? Den er der. Ups. Oi. Lokka den igjen. Sånn. Sånn her ser da en uredigert lydfil ut, sånn cirka. Hallo, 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 hallo. Ja. Det jeg gjør først, jeg går på effects. Filteren EQ, altså equalizer. Velger graphic equalizer 30 bands. Har min egen setting her som jeg har lagd, max voice. Applyer den. Gjør ikke så mye forskjell. Det jeg må gjøre da, er at jeg må høre. Hallo, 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 hallo. Følg med på den linjen her nede. Hallo, hallo, hallo. Og sjekke hva det er laveste av den gule linjen her havner på. Hallo, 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 hallo. Jeg ville sagt at den havner på. Hallo, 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 hallo. 20 da, sier vi. Da går jeg på amplitude and compression. Finner hard limiter. Skriver inn det tallet jeg ble enig med meg selv om. Apply. Nå ble ikke dette her en helt normal da. Og da lokker den da alt som er over 20 decibel til under 20 decibel. Etter jeg har gjort det, så booster jeg opp lyden til sånn cirka så mye. Hallo, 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 hallo. Og da får du en grei lydfil. Eller en greit nivå på lyden din. Men det som er at det fortsatt er litt bakgrunnsstøy fra PC-en, vifter i PC-en min, eller hva det måtte være. Så går vi på Noise Reduction. Capture Noise Print. Ok. Så det han har gjort nå. All den lyden som jeg har markert her nå, den har han husket på. Når jeg går på Noise Reduction, så og velger Noise Reduction, og velger hele fila, og Apply. Så da forsvinner alt bakgrunnsstøyet. Hallo, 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 hallo. Så da blir det en veldig fin lyd. Hallo, hallo, hallo. Nå var dette her da en helt uvanlig lydfil for meg da. For jeg har jo aldri lydfiler som ser sånn her ut. De er ganske normale. Etter det jeg gjør det, så bare lagrer jeg. Så er jeg ferdig der. Det gjør jeg da både med den fila som jeg får etter å
spilt inn stemmen min. Og med den filen jeg får i Movie Maker Movies, etter jeg har holdt på i Movie Maker. For da får jeg en sånn video som bare er filene klippet sammen. Så går, drar jeg bare den rett inn i Audition, redigerer lyden som jeg skal, lagrer det, da får jeg enda en fil inn i denne mappen her. Etter jeg har gjort det, så er jeg egentlig klart å gå inn i Vegas Pro 12, som jeg nå for øyeblikket bruker. Du ser jeg har Adobe Premiere, After Effects og Photoshop her. After Effects og Premiere er jeg ikke akkurat veldig god på. Premiere er jeg dårligst på. Jeg har ikke orket å satt meg ned og lært meg det. Men det vil nok komme i fremtiden. Det som er nå er vi inne i Vegas Pro. Så det jeg først gjør, jeg finner autoen min. Den har vi der. Legger den inn. Sånn, ikke veldig fort og greit. Finner da den Movie Maker-lyden som, eller Movie Maker-filen som jeg skal legge inn, som da blir den her. Det er da en litt sånn, eller kan jeg faktisk gjerne den videoen her har kommet ut når dere ser den videoen her. Det er jeg faktisk ikke sikker på, men uansett, så legger vi den rett inn der. Så må vi bare vente til han bygger audio proxy da, for denne filen her. Så bare sånn har fått seg fiskestang i Minecraft, sier jeg. Ja. Når da han har fått lagt inn alle disse filene. Skal vi gjøre for at jeg skal legge inn outro. Den har vi der. Bare legge inn den. Så må vi bare vente til han gjør det siste, og der har han gjort det. Det jeg gjør da, er at jeg går på properties på lyden på bildet, muter den, trykker OK. Greit. Også, nå er det jo ikke noe lyd i det hele tatt, bortsett fra på introen og outro. Så det jeg må gjøre da, er at jeg må gå og finne da den lyden som ligger her. Den er vel Mystery of the Lost Timekeeper del 1, som jeg da legger inn. Likt her. Det burde egentlig gå helt fint sånn i forhold til hvordan lyden skal være og når den skal komme sånn. Men for sikkerhets skyld så zoomer jeg litt inn i filen og sjekker at de nye lydbølgene stemmer med de gamle. Og det gjør de. Så da har vi fikset det. Jeg går da inn i Fraps Movies Voice og finner da voicen til den som er MOTTK, altså Mystery of the Mystery of the Timekeeper. Ja, takk skal du ha. Mystery of the Timekeeper, del 1. Jeg begynte å blande inn noe Lost og noe greier her nå. Mystery of the Lost Timekeeper tenkte jeg på nå. Men det stemte jo ikke. Og en ting jeg vet jeg må gjøre nå, det er at jeg må gå inn i filene her. Gå til starten, for her er det et langt mellomrom. Så jeg da må gjøre sånn med. Så kan jeg høre da. Hallo alle sammen, velkommen til en helt ny serie, mens vi ikke har teamplan på kanalen, woho. Dette her er et map, laget av, nå må jeg gå og sjekke, Azir og Weeble. Azir og Weeble, what? Azir, Weeble. Ja, mappet heter så mye som The Mystery of the Timekeeper. Ja, men det jeg må gjøre nå da, er at jeg må egentlig bare se gjennom her at det er synkronisert da. Det orker jeg ikke å gjøre nå mens dere ser på. Etter jeg har gjort det, så bruker jeg den her. Markerer. Åh, dette var ikke smart av meg. Jeg gjør sånn. Gjør sånn. Så jeg markerer heller. Så jeg går på File. Render As. Vent litt. Så kaller jeg den for det den skal hete. Og velger da den her som jeg har laget. Som da vil se sånn her ut. Dette her er bare, ja, se på det. Jeg vet ikke helt hva jeg har gjort her. Så, og så står noen renderer, og så laster jeg noe på YouTube. Så det er egentlig den hele prosessen som jeg går gjennom hver gang jeg redigerer en video.
Hvis dere har noen spørsmål, bare kom med det i kommentarfeltet, så svarer jeg på dem så fort som mulig. Så får dere legge inn en like om dere synes at denne videoen her var nyttig, og kommentere og subscribe som det står på denne her nå. Det setter jeg ekstremt stor pris på, det tror jeg Sebastian også gjør, heller gjør du. Ja. Ja. Så prekes vi i neste episode. Ha det bra! I seek you out, flay you out.